Number X de fait. Ne gebol. Alle fikten zijn aan de hand naam. Een handfrik tikke hand zei ik naam. Dags kunne ikke bare ut og leke en annen katt. Kan ikke bare komme ut av skogen, svårt skaff. Så han ingenting. Han var blitt for vant til mørket og tråkket i sin egen bæsj. De fant ut at de skulle på butikken. Kan ikke bare går fort mot butikken og venter på det rette tidspunktet til å slå til. Han og Kurt, Erik, nei han og Kurt Erik, den andre katten, i parentes, skulle døkke hverandre siden de likte ikke fisk, som alle som dyks, som alle katten ville. De ville heller kjøpe potetgull og pærmus, ikke sardiner! Dette er den første delen av historien om Nigipol. Hva faen er det?